Norge er verdensledende i laks. Vi eksporterer mer fersk og frossen laks enn noen andre land, og lakseoppdrett har blitt en av landets viktigste industrier. Industriens kanskje største problem har vært lakselus. Lakselus er en parasitt i gruppen hoppekreps. Det opp til 1 centimeter lange krepsedyret suger næring av marin fisk, og i et oppdrettsanlegg kan det negativt påvirke helsen på laksen. For å bekjempe lakselusen har medisiner i maten og kjemikalier blitt tatt i bruk. En alternativ, mer naturlig løsning har vært å bruke rensefisk. Rensefisk, eller pussefisk, er arter som lever i et mutualistisk forhold med andre fisk. Når en fisk får parasitter, vil den instinktivt oppsøke rensefisken for å få dem spist av seg. De rensefiskene som blir brukt i Norge er rognkjeks og flere arter i leppefiskfamilien. Leppefisk har en spesiell munn som strekker seg ut og lager et vakuum som suger inn bytte. Dette gjør dem ideelle som pussefisker. Den største leverandøren av leppefisk i Norge er leppefisk.com AS. Vi fisker fra Lindesnes i sør til Göteborg i øst i Sverige. Leppefisk.com AS ble etablert for ca. 4 år siden. Vi driver med kjøp og salg av leppefisk til oppdrettsindustrien i Nord-Norge og i Midt-Norge. Firmaet vårt er lokalisert i Norges sydligste kommune, Lindesnes. Sesongen for leppefiske begynner i slutten av mai og holder på til oktober-november. Leppefisker er medlemmer av den store familien Labridae. De fleste leppefisk er hermafroditter og skifter kjønn. I Norge finner vi 6 arter. Berggylt er den største på opp til 65 cm og opp til 6 kg. Bergnebb er den minste arten og er normalt 10-12 cm. Grønngylt er litt større, med en normal lengde på rundt 15 cm. Bergnebb og grønngylt er de vanligste artene i Norge. De andre 3 artene blir ikke brukt. Blåstål, rødnebb, egner seg ikke til avlusning. Gressgylten er ikke hardfør nok, og brungylten lever på for dypt vann. Ellers lever leppefiskene for det meste på grunt vann i tareskog. For mange lokale fiskere på Sørlandet har leppefisk blitt hovednæringa. I motsetning til tradisjonell fisking gjør man alt for å holde fisken frisk og i live. En typisk dag begynner med å fiske krabbe tidlig på morgenen. Etterpå trekkes leppefiskteinene, og fisken lagres i tankene på båten. Teinene legges så på nytt ut med krabbe som lokkemat. Både reke og krabbe brukes i teinene, men krabbe er nødvendig for å fange berggylt. På en god dag kan prosessen gjentas 2-3 ganger. Få ny fisk i hver teine hver gang, og til sammen få 1000-1500 fisk om dagen. Leppefisking gjøres med spesiallagde teine. Teinene har flere innganger, men er konstruert sånn at fisken ikke finner veien ut igjen når de først er inne. I motsetning til mange andre fiskearter er ikke leppefisk i stand til å utligne trykket når de blir dratt opp til overflaten. Derfor er det viktig å ha teinene på grunt vann og ikke trekke de opp for raskt.
Siden fiskene trekker til dypere vann når det er kaldt, påvirker vanntemperaturen drastisk fangsten. Når fiskene er ombord i båten, blir de sortert etter art. Artene holdes separat i et lager med sjøvann som konstant sirkuleres, eventuelt suppleres med oksygen, dersom oksygennivået blir for lavt. Uønskede arter og drektige hunder samles opp og slippes ut på grunt vann sammen. Dette minsker sjansen for at større fiske eller fugl vil spise dem på vei ned, slik at fiskinga minst mulig skader den lokale fiskebestanden. Fiskene holdes i plastiktønner under vann frem til de transporteres. Denne metoden hindrer skade som kan påføres fisken om den blir holdt i nett. All fisk blir undersøkt av veterinær for eventuelle skade eller sykdom før eller under turen til oppdrettsanlegg, for å forsikre at fiskene er friske og uskadde når de ankommer. Helt fra fisken tas ut av teinene blir de alltid holdt i vann og med tilført oksygen til beholderen mens de transporteres til anlegget. Selv et kort opphold i en beholder uten oksygentilførsel kan føre til både hjerneskade og massiv fiskedød. Derfor er all transport utstyrt med oksygentanke og overvåkningsutstyr, som gjør det mulig å følge vannverdiet hele veien. Denne gangen blir et last med bergnebb sendt til et anlegg ved Rørvik i Nord-Trøndelag. Når transportbilen ankommer sitt endestopp, blir det eventuelt gjort enda en veterinærsjekk for å forsikre at fisken ikke har blitt skadet av bilturen. Fiskene kan også bli sjekket for AGD, en amøbeintrodusert gjellesykdom. All leppefisken som sendes til oppdrettsanlegg blir delt opp i kategorier etter lengdemål. Større leppefisk brukes på større laks, både for å unngå økonomisk tap og for å hindre introduksjon i det lokale økosystemet av fisk fra andre deler av landet, bruker man aldri fisk mindre enn 11 cm, ettersom mindre fisk kan klare å komme gjennom maskene på laksemerdene. I anlegg som dette er det over 1 million fisk. Det tilsvarer 5 millioner kilo. 1 kilo spiseklar laksekjøtt til alle i Norge når laksen er ferdig utvokst og slakta. Båtene som brukes for transport av fisken til merdene,
bruke en pumpe for å skånsomt og nøyaktig introdusere bestemt antall leppefisk til hver merde. I denne siste delen av prosessen kan det gjøres en siste veterinærsjekk for å være på den sikre siden. Merdene er utstyrt med en kunstig tareskog som imiterer leppefiskens naturlige habitat. De vil oppholde seg her mens laksen holder seg i det åpne vannet rundt dem. Hvis en laks blir angrepet av lus derimot, vil de oppsøke fisken i tareskogen for avlusning. Med dette miljøet har man imitert det naturlige symbiotiske forholdet mellom laks og pussefisk, og gir en skånsom biologisk løsning for å holde den norske oppdrettslaksen frisk og i høy kvalitet.